Da skal jeg gå gjennom oppgave 4 i eksamensettet for R1 våren 2010. I oppgave 4 så får vi oppgitt en posisjonsvektor til en partikkel som er gitt som R-vektor, altså posisjonsvektoren, t i 3 pluss 3 og t pluss 1. Altså at x-verdien til posisjonsverdien er t i 3 pluss t, og y-verdien er t pluss 1. Dette her er altså en parameterfremstilling for en kurve til en partikkel, der x-koordinaten varierer her ved en tredjegradsfunksjon og y-koordinaten ved en førstegradsfunksjon. Når vi nå skal tegne grafen til denne posisjonsvektoren for t mellom minus 2 og 2, så velger jeg å bruke GeoGebra. Da går vi ned i skriv inn-feltet. Og da skriver vi at R er lik kurve, og da er det først x-koordinaten, altså t i 3 pluss 3, og så tar vi et komma, og så setter vi inn y-koordinaten som er t pluss 1, og så et komma. Så må vi fortelle hva parameteren heter, i dette tilfellet heter den t. Nytt komma, så skal vi gi først startverdien. Da var det fra t lik minus 2, komma, og så skal vi i sluttverdien som var t lik 2. Da ser vi at vi får opp denne kurven her. Da har vi fått tegnet kurven. Det jeg nå kan gjøre er å få være helt sikker på at jeg ser hele kurven, så da klikker jeg på dette flyttgrafikkfeltet, og så drar jeg litt i aksene mine, sånn at jeg får fylt grafikkfeltet ganske bra. Det jeg da kan gjøre er å kopiere dette grafikkfeltet. Det kan jeg gjøre enten med Ctrl-Shift-C, eller dere kan bruke menyen her oppe med eksporter og kopier. Da går jeg tilbake til Word-dokumentet mitt, og så bare trykker Ctrl-V for å lime inn. Kan gjerne eventuelt gjøre denne her litt mindre. Men da har jeg gjort oppgave A, som bare er å tegne denne kurven. I oppgave B så skal vi bestemme fartsvektoren V av T-vektor og akselerasjonsvektoren A av T-vektor. Så skal vi markere V av 1 og A av 1 på kurven til R. Her er det da viktig å huske at farten er den første deriverte av posisjonen, mens akselerasjonen er den deriverte av farten, altså den andre deriverte av posisjonen. Det første jeg gjør er bare å få kopiert denne posisjonsvektoren. Så er det at fartsvektoren min er altså lik den deriverte av posisjonsvektoren. Og da er det bare å derivere hver koordinat for seg, hvis dette skal deriveres med hensyn på t. Den deriverte av t i 3 er 3t i 2. Den deriverte av 3 er 0, sånn at forsvinner. Den deriverte av t er 1, og denne konstanten forsvinner. Så da har vi altså funnet fartsvektoren, som var en av oppgavene. Vi skulle også finne akselerasjonsvektoren, og den er den deriverte av fartsvektoren. Og den deriverte av 3t i 2 er 6t. Den deriverte av 1 er 0, så da får vi 6t, 0. Vi skal også markere V av 1 og A av 1 på kurven til R. Da regner vi først ut disse vektorene. Så her kan vi skrive at V av 1 er jo da lik 3 ganger 1, som er 3,1. Mens her nede så får vi at A av 1 er lik, og når vi da setter inn 1 her, så får vi 6,1.
0. Da har vi disse to vektorene som skal markeres i grafen. De skal da markeres i den posisjonen for t-likeren. Det betyr at i tillegg til det så må vi altså regne ut posisjonen når t er lik 1. Og da får vi her 1 pluss 3 som er 4, og så får vi 1 pluss 1 som er 2. Dette betyr at disse to vektorene som jeg skal tegne inn, skal tegnes i punktet 4, 2. Og da har vi fartsvektoren skal tegnes som 3,1, og akselerasjonsvektoren skal tegnes som 6,0. Jeg vil tegne disse vektorene også inn i GeoGebra. Jeg har fortsatt grafen min, og når jeg nå skal tegne inn vektorer, så må vi bruke en kommando vektor. Det som er at vi kan jo bare skrive vektor, så ser vi hva vi vil ha, og vektoren vil ha et startpunkt og et sluttpunkt. Det vi kjenner for denne fartsvektoren, det er at vi skal starte i punktet 4,2, så skal vi gå vektoren 3,1. Så det er det vi vet. Hvis jeg nå kaller farten for t-likeren for v1, så sier jeg at v1 er lik vektor, og jeg skal starte i punktet 4,2. Skal vi ta og zoome inn litt her. Sånn. Jeg skal starte i 4,2. Så da skriver jeg dette som punktkoordinater her nede. Jeg skal starte i 4,2, og så skal jeg slutte i, jeg skal starte i 4, gå 3,1, så blir 4 pluss 3. Starter i 2, og skal flytte meg videre 1. Det vi ser her da, det er at vi har punktet 4,2, og der er 4 og 2. Og så skal vi gå vektoren 3,1, så da forflytter vi 3 og 1. Da ser vi, for det første så ser vi at V1 er blitt 3,1, så det er en vektor 3,1 som stemmer med fartsvektoren vi hadde. Og den har plassert seg i punktet 4,2, og så har vi denne vektoren her. Så gjør vi tilsvarende med akselerasjonsvektoren i 1, jeg kaller den for A1. Så sier jeg også at den er lik vektor, og den skal også starte i 4,2. Og hvis vi går tilbake igjen, så ser vi at akselerasjonsvektoren er 6,0. Så sluttpunktet her blir da 4 pluss 6, og så blir det 2 pluss 0. Og da får vi akselerasjonsvektoren her. Det som kan være lurt i denne besvarelsen da, er å forandre litt på fargene til de ulike størrelsene. Vi kan også sette på navn på de ulike størrelsene. Da ser vi at jeg har endret kurven til å være blå, og at vi har satt inn akselerasjonsvektoren og fartsvektoren. Det man også kan gjøre her, hvis man vil vise hva verdien er, så hvis jeg nå høyreklikker her og går på egenskaper, på grunninnstillinger så kan jeg på vis navn endre den til navn og verdi. Da ser jeg at den vil komme opp tilsvarende på denne fartsvektoren, så sier jeg at den skal vise navn og verdi. Og så lukker jeg. Flytter den ut sånn at den blir mer synlig. Da ser det sånn ut når jeg har limt dette inn. Da har jeg kurven, jeg har fartsvektoren, og jeg har akselerasjonsvektoren. I C-oppgaven på oppgave 4 så står det finn ved regning det punktet på kurven der fartsvektoren er parallell med y-aksen. Y-aksen er altså denne. Det betyr at farten skal være parallell med den, og vi ser at en vektor som er parallell med y-aksen har ingen forflytning i x-retning. Det betyr at x-koordinaten til denne vektoren er altså lik 0. Så det betyr at når vi skal finne at fartsvektoren skal være parallell med y-aksen, så betyr dette at v av t skal kunne skrives som
en vektor med en konstant, komma, 0. Så da er det å finne den t-verdien som gjør at vi får her, beklager selvfølgelig, det var i x-retning, 0,a. Så da er det å finne den t-verdien som gjør at farten får en x-komponent lik 0. Fra før så har vi at fartsvektoren er 3t i andre, 1. Og det skal da kunne skrives som 0,a. Og for å få dette til, så må 3t i andre være lik 0. Og 1 er lik a. Det vil si at eneste løsningen her er at t er lik 0. Da har vi funnet parameterverdien som gjør at farten er parallell med y-aksen. Da kan vi finne punktverdien, og det gjør vi å sette t lik 0 inn i posisjonsvektoren. Da er det altså å regne ut posisjonsvektoren av t lik 0. Og den er jo gitt som t i 3 pluss 3, og så er det t pluss 1. Og hvis vi nå setter inn, så får vi 3,1. Det betyr at punktet er 3,1. Da får vi altså at v av t er parallell med y-aksen i punktet 3,1. Hvis vi nå ønsker å markere dette i GeoGebra, så er det for så vidt bare å sette et punkt, stor A, at det skal være lik 3,1. Og da ser vi at vi får dette punktet, og vi kan fint forestille oss at vi her har en fartsvektor som er parallell med y-aksen.